Leksjon 1. Karriereklarhet. Det vil absolutt være gunstig. Har du diskutert målene dine med sjefen din? Jeg har avtalt et møte for å avklare målene mine. Hvilke resultater håper du å oppnå fra det møtet? Jeg ønsker tydelige forventninger og støtte til utvikling. Har du utarbeidet konkrete eksempler på dine prestasjoner? Jeg dokumenterte nylige prosjekter og målbare resultater. Planlegger du å legge frem en utviklingsplan? Jeg utarbeidet en trinnvis plan med tidslinjer og ressurser. Vil du be om tilbakemeldinger på dine styrker og mangler? Jeg vil be om ærlig tilbakemelding og eksempler på forbedringer. Har du vurdert å be om en mentor eller coach? Jeg vurderte en mentor for å veilede meg i karrierevalgene mine. Vet du hvilke ferdigheter lederen din verdsetter mest? Jeg undersøkte teamets prioriteringer og justerte målene mine deretter. Har du definert kortsiktige milepæler for året? Jeg setter kvartalsvise milepæler som er realistiske og testbare. Planlegger dere å diskutere kompensasjon knyttet til mål? Jeg har til hensikt å diskutere rettferdig kompensasjon som gjenspeiler innvirkning. Kan en slik diskusjon bli kontroversiell? Det kan det, hvis forventningene er uklare eller feiljusterte. Hvordan vil du håndtere uenighet under møtet? Jeg vil forholde meg rolig og søke å finne felles grunnlag. Vil du be om målbare suksesskriterier? Målbare kriterier vil gjøre ytelsesevalueringen rettferdig. Har du øvd på samtalen på forhånd? Jeg øvde med en kollega for å finpusse poengene mine. Forventer du støtte til profesjonell opplæring? Jeg vil be om målrettet opplæring for å tette kompetansehull. Har du vurdert alternative løsninger hvis lederen er uenig? Jeg vurderte laterale bevegelser eller prosjektbaserte lederroller. Planlegger dere å sette evalueringsdatoer for å følge med på fremdriften? Jeg planla oppfølgingsmøter hvert kvartal for oppdateringer. Vil du be om mer autonomi i rollen din? Jeg vil foreslå pilotinitiativer for å demonstrere beredskap. Kan økt autonomi fremkalle motstand fra jevnaldrende? Det kan det, hvis kommunikasjon og samarbeid mangler. Hvordan vil du sikre teamsamhold samtidig som du søker vekst? Jeg vil involvere kolleger og dele æren for suksesser. Har du definert hvordan suksess skal måles kvantitativt? Jeg listet opp viktige resultatindikatorer knyttet til forretningsmål. Vil du inkludere utvikling av myke ferdigheter i planen din? Jeg inkluderte milepæler innen lederskap og kommunikasjon. Har du forberedt deg på å forhandle om tidsfrister om nødvendig? Jeg vil foreslå faseinndelte milepæler for å sikre gjennomførbarhet. Har du tenkt å be om ressurser til eksperimenter? Jeg vil be om begrensede ressurser til pilotprogrammer. Kan ledelsen anse forslagene dine som risikable? Noen ser kanskje risiko, men jeg vil presentere avbøtende strategier. Har du vurdert det politiske landskapet på arbeidsplassen din? Jeg vurderte interessenter og potensielle allierte for støtte. Vil du be om tydelig autoritet når du leder initiativer? Jeg vil be om definerte beslutningsgrenser.
Har dere diskutert målbar effekt på teamets målinger? Jeg vil knytte forslagene mine til inntekts- og effektivitetsmål. Planlegger dere å dokumentere møteresultatene formelt? Jeg vil oppsummere avtalene og dele dem skriftlig. Kan skriftlige dokumenter føre til spenninger med sjefen din? De bør fremme klarhet, men kan virke byråkratiske for noen. Hvordan bygger du tillit før du ber om store endringer? Jeg vil demonstrere pålitelighet gjennom konsekvent levering. Har dere satt en reserveplan hvis kampanjer blir forsinket? Jeg forberedte mindre rolleutvidelser for å vise beredskap. Vil dere søke om sponsing for prosjekter med høy synlighet? Jeg vil søke sponsorer som kan støtte initiativene mine. Kan du be om synlighet slå tilbake på konkurransedyktige lag? Det kan det, så jeg vil legge vekt på teamresultater fremfor personlig gevinst. Planlegger du å vise avkastning på investeringen for den foreslåtte opplæringen? Jeg vil estimere potensielle gevinster og gjøre kost-nytte-analyser. Har du forberedt deg på å godta trinnvise godkjenninger? Jeg er åpen for trinnvise godkjenninger og etappevise forpliktelser. Vil du be om målbare ledermuligheter? Jeg vil be om eierskap til små tverrfaglige tiltak. Har du øvd på svar på vanskelige spørsmål? Jeg utarbeidet konsise svar på mulige innvendinger. Har du tenkt å innhente ekstern tilbakemelding på planen din? Jeg konsulterte mentor for å finpusse tilnærmingen og språket mitt. Vil du eksplisitt tilpasse målene dine til selskapets visjon? Jeg vil vise hvordan målene mine støtter strategiske prioriteringer. Kan åpenhet om ambisjoner føre til skjevhet? Det kan det, og det er derfor jeg vil sette ambisjoner opp i teamtermer. Har du utarbeidet en tidslinje for potensielle forfremmelsestrinn? Jeg skisserte en rimelig tidslinje knyttet til målbare resultater. Vil dere be om tydelige indikatorer på forfremmelsesberedskap? Jeg vil be om spesifikke referansepunkter å sikte mot. Har du tenkt på hvilken rolle nettverk spiller innad i bedriften? Jeg planla målrettede forbindelser for å få bredere støtte. Vil dere dele anerkjennelse når dere presenterer resultater offentlig? Jeg vil anerkjenne bidragsytere og fremheve samarbeid. Kan sjefen din misforstå selvhevdelse som aggresjon? Det er mulig, så jeg vil opprettholde en respektfull og evidensbasert tone. Har du satt en realistisk forventning til hvor raskt endringen vil skje? Jeg setter realistiske tidslinjer for å unngå skuffelse og utbrenthet. Har du tenkt å revurdere målene hvis prioriteringene endres? Jeg vil tilpasse mål når forretningsbehovene endrer seg. Vil du be om støtte til balanse mellom arbeid og fritid samtidig som du søker vekst? Jeg vil be om realistiske arbeidsmengder og fleksible arbeidstider når det er nødvendig. Kan samtalen føre til uventede muligheter? Det skjer ofte når ledere ser tidlig initiativ og planlegging. Har du forberedt deg på å følge opp med målbare tidlige seire? Jeg planla raske seire for å bygge momentum og tillit. Vil du be sjefen din om hjelp til å fjerne hindringer? Jeg vil be om hjelp med organisatoriske hindringer.
Har du vurdert å formalisere en personlig utviklingsavtale? Jeg vil foreslå en avtale som skisserer trinn, tidslinjer og støtte. Planlegger du å fortsette læringen uavhengig av støtte fra ledelsen? Jeg vil fortsette å lære selv med begrenset støtte. Kan din åpenhet oppmuntre andre til å sette seg mål også? Det kan skape en kultur preget av klarhet og bevisst vekst. Vil du anbefale andre elever å diskutere mål med ledere? Det ville jeg, fordi samsvarende forventninger fremmer fremgang. Hvordan skal du opprettholde momentumet etter det første møtet? Jeg vil følge med på fremgangen ukentlig og rapportere resultatene kortfattet. Tror du slike diskusjoner kan bli trendtemaer på nett? De kan, spesielt når det er knyttet til debatter om karrieregjennomsiktighet. Kan det bli kontroversielt å dele karrieresamtaler offentlig? Offentlig deling kan utløse debatt om personvern og strategi. Hvordan bør man balansere åpenhet og diskresjon i karrieresamtaler? Del rammeverk og lærdommer, ikke sensitive interne detaljer. Vil dere registrere lærdommer fra hver evalueringssyklus? Jeg vil dokumentere innsikter og justere tilnærmingen min deretter. Har du satt en målbar måling for å bedømme ledelsens støtte? Jeg vil måle respons, ressursallokering og tydelig tilbakemelding. Planlegger du å feire milepæler med teamet ditt? Jeg vil feire seire for å forsterke et felles mål. Kan det å feire offentlig bli sett på som selvpromotering? Det kan det, så jeg vil ramme inn feiringen rundt lagets prestasjoner. Vil du bruke et enkelt språk for å gjøre det tidligere under evalueringer? Jeg vil bruke konsist, evidensbasert språk for å unngå forvirring. Har du vurdert hvordan kulturelle normer påvirker slike samtaler? Jeg tok hensyn til kulturelle forventninger og tilpasset tonen min deretter. Tror du ledere foretrekker strukturerte forslag? Mange foretrekker strukturerte forslag som viser fremsyn og målinger. Vil du praktisere ydmykhet mens du hevder dine ambisjoner? Jeg vil forbli ydmyk og anerkjenne kollektive bidrag. Har du planlagt beredskapstiltak hvis mål blokkeres? Jeg forberedte alternative veier for å fortsette utviklingen. Har du tenkt å avslutte møtet med avtalte neste steg? Jeg vil bekrefte handlinger, eiere og datoer før jeg konkluderer. Vil du takke sjefen din og uttrykke din anerkjennelse? Jeg vil takke dem og understreke min forpliktelse til lagets suksess. Har du bestemt deg for hvordan du skal følge opp etter samtalen? Jeg vil sende et kortfattet sammendrag og be om bekreftelse på videre steg. Tror du at tidlige måldiskusjoner kan endre karriereveier? Det kan påvirke karrieremomentum og muligheter i stor grad. Hva er ditt siste forberedelsestips før et slikt møte? Vær spesifikk, vær evidensbasert og vær klar til å lytte. Vær konsis, vær forberedt og vær utholdende. Leksjon 2, helgereiselist. Hei, har du tenkt på helgeplanene våre? Ja, det har jeg. Jeg tror vi burde ta en kort biltur. Hvilken retning foretrekker du?
Jeg foretrekker kysten for frisk luft og utsikt. Kysten høres beroligende og energigivende ut. Vi kan dra tidlig lørdag morgen. Tidlig avreise vil unngå tett trafikk. Vi bør kartlegge naturskjønne ruter og småbyer. Småbyer tilbyr ofte unik lokalmat. Jeg har lyst til å prøve en kafé ved sjøen med fersk sjømat. Jeg skal undersøke kaféer og menyer med høye rangeringer. Bør vi bestille overnatting på forhånd? Tidlig bestilling sikrer de beste stedene. Jeg kan håndtere hotellreservasjoner og bekreftelser. Jeg skal utarbeide en reiseplan for aktiviteter. Hvilke aktiviteter ville du likt å gjøre på kysten? Jeg ville likt en lang spasertur på strandpromenaden. Jeg pakker komfortable sko til turgåing. Jeg har lyst til å besøke et kystkunstgalleri. Kunst kan gi kulturell innsikt i regionen. Jeg håper også å finne et lokalt bondemarked. Markeder tilbyr ofte ferske råvarer og håndverk. Jeg vil notere markedstider og steder. Skal vi inkludere en kort fottur langs kysten? En fottur vil by på mosjon og spektakulær utsikt. Jeg vil sjekke vanskelighetsgraden og sikkerhetsmerknadene for løypa. Jeg skal lage en liste over nødvendig utstyr. Jeg lader kamerabatteriene for å ta naturbilder. Fotografier vil dokumentere minner og øve på engelsk. Vi kan fortelle scener høyt for å forbedre taleferdighetene. Den ideen vil gjøre læring hyggelig og aktiv. Foretrekker du piknik eller å spise ute til lunsj? En piknik vil føles intim og avslappet. Jeg pakker et teppe og gjenbrukbart kjøkkenutstyr. Jeg skal lage enkle smørbrød og frukt. Bør vi planlegge for uforutsigbart vær? Vi bør ta med oss lagvise klær og en kompakt paraply. Jeg skal sjekke værmeldingen for helgen i kveld. Jeg finner alternative innendørsaktiviteter hvis det regner. Vil du inkludere en båttur i solnedgangen? En båttur ville være romantisk og minneverdig. Jeg skal undersøke anerkjente lokale operatører og priser. Jeg vil gjennomgå sikkerhetsvurderinger og tilbakemeldinger fra kunder. Skal vi invitere et annet par med oss? Å invitere andre kan endre stemningen og tempoet. Du har rett, vi bør avgjøre basert på aktivitetene. Jeg foretrekker en rolig tur for fokuserte samtaler. En rolig tur vil også støtte språktreningen. Trenger vi å leie bil for reisen? Bilen min er pålitelig, og jeg kjører oss. Takk for at du tilbyr deg å kjøre ansvarlig. Jeg skal sørge for at kjøretøyet har full tank og sjekker det. Jeg skal lage en spilleliste med variert musikk. Musikk vil sette tonen og forsterke drivkraften. Bør vi sette oss konkrete læringsmål for helgen? Enkle mål kan øke fremgang og motivasjon. Jeg skal øve på nytt vokabular relatert til reiser. Jeg skal øve på beskrivende fraser for landskap. Vi kan gjennomgå korte dagbokinnlegg hver kveld.
Journalføring vil styrke grammatikk og refleksjonsferdigheter. Vil vi begrense skjermtiden for å engasjere oss mer? Å begrense skjermer vil gi oss dypere oppmerksomhet på detaljer. Jeg tar notater for hånd for å huske nye ord. Håndskrift kan hjelpe hukommelse og aktiv læring. Forventer du noen logistiske utfordringer? Jeg forventer mulig parkeringsmangel i travle områder. Vi kan komme tidligere for å sikre oss praktisk parkering. Jeg laster ned kart for bruk uten nett ved svakt signal. Offline-kart vil gi trygghet og veiledning. Skal vi planlegge måltider rundt lokale spesialiteter? Å smake på lokale spesialiteter vil berike den kulturelle opplevelsen. Jeg vil liste opp restauranter som får lokal ros. Jeg vil lese anmeldelser og bekrefte åpningstidene. Vil du inkludere et kunst- eller historiemuseum? Et museumsbesøk vil utvide vår kontekstuelle kunnskap. Jeg kommer til å kjøpe tidsbestemte billetter for å minimere køer. Tidsbestemte billetter vil også lindre stresset med planlegging. Bør vi holde tempoet avslappet i stedet for tettpakket? Et avslappet tempo vil gi ekte nytelse og hvile. Vi vil gi rom for spontane oppdagelser. Spontanitet fører ofte til de mest minneverdige øyeblikkene. Tar du med et lett førstehjelpsskrin for sikkerhets skyld? Jeg vil inkludere plaster, antiseptiske våtservietter og smertelindring. Jeg tar også med en bærbar telefonlader og en powerbank. Praktiske ting vil holde oss forberedt på uhell. Ønsker du å ta opp korte videoklipp til YouTube? Korte klipp kan dele reisen vår og språktips. Vi bør planlegge konsise opptak som fremhever læring. Vi vil fokusere på tydelig fortellerstemme og informative tekster. Etisk deling vil unngå å eksponere private steder. Vi vil respektere lokalt personvern og kulturelle normer. Vil vi sette en timeplan for filming og avslapning? En balansert timeplan vil forhindre overforpliktelse. Jeg redigerer klipp til korte episoder av høy kvalitet. Høykvalitetsredigering vil tiltrekke og beholde seere. Forventer du noen kontroverser fra offentlig deling? Det kan oppstå kontroverser hvis innholdet mangler sensitivitet. Vi vil presentere respektfulle kommentarer og nøyaktige fakta. Vil pengeinntjening påvirke autentisiteten til reisen vår? Pengegenerering må ikke gå på bekostning av integritet og ærlighet. Vi vil opplyse om sponsoravtaler og forbli transparente. Åpenhet vil bygge tillit hos publikummet vårt. Bør vi inkludere språkopplæringsoppfordringer for seerne? Språklige oppfordringer vil gi innholdet mer pedagogisk verdi. Jeg vil forberede enkle øvelser for nybegynnere. Jeg vil lage tydelige eksempler og uttalegder. Skal vi avslutte hver dag med reflekterende dialog? Daglig refleksjon vil være et eksempel på praktisk språkbruk. Vil vi oppfordre seerne til å kommentere og øve? Engasjement vil motivere elevene og skape fellesskap. Er du komfortabel med direktestrømming av deler av tun? Direktestrømming kan øke spenningen, men også presset.
Vi kan begrense direktesendte økter til kun korte segmenter. Den tilnærmingen vil balansere spontanitet og forberedelse. Ser du noen sikkerhetsproblemer ved filming utendørs? Vi vil være årvåkne og unngå farlige steder. Jeg vil ha med meg identifikasjon og nødkontakter. Jeg vil programmere lokale nødnumre inn i telefonen min. Vil vi holde en respektfull avstand fra dyrelivet? Vi vil observere dyrelivet på en ansvarlig måte og unngå forstyrrelser. Bør vi sjekke lokale forskrifter for dronene? Vi vil sjekke dronelovgivningen og innhente tillatelser om nødvendig. Jeg skal øve på konsise beskrivende setninger til opptak. Tydelige beskrivelser vil hjelpe elevene med å forstå. Ønsker du å sette av stilletid til lesing? Stille lesing vil være gjenopprettende og intellektuelt stimulerende. Jeg vil velge reiselitteratur og språkøvelsestekster. Høytlesing med jevne mellomrom kan forbedre uttaleferdighetene. Vil vi dele lesetips med publikummet vårt? Å dele anbefalinger vil støtte vårt pedagogiske oppdrag. Bør vi planlegge en siste scene på en klippe ved solnedgang? En solnedgangsscene vil gi en dramatisk og filmatisk avslutning. Jeg vil forberede en kort, reflekterende monolog for det øyeblikket. Refleksjon vil knytte sammen reise, læring og personlig vekst. Skal du fullføre pakkelisten i kveld? Jeg skal ferdigstille pakkelisten og bekrefte reservasjonene. Jeg skriver ut veibeskrivelsen og dobbeltsjekker alle bestillinger. Jeg vil også sørge for at både pass eller ID-kort er tilgjengelige. Jeg skal lage snacks og drikke til kjøreturen. Jeg vil håndtere transport, reservasjoner og sikkerhetskontroller. Leksjon 3. Fritidslogistikk. Det er en god idé. Hva med en frisbee og en kortstokk? En frisbee vil oppmuntre til aktiv lek og frisk luft. En kortstokk vil by på avslappet underholdning etterpå. Hvilke frisbeespill anbefaler du for nybegynnere? Enkel kast og fangst vil lære koordinasjon og timing. Ville små spill i ultimate stil bli for intense? Korte, vennlige runder kan være energiske, men likevel trygge. Bør vi avsette et tidlig lekeområde på plenen? Et ryddig område vil redusere kollisjoner og beskytte eiendom. Vil vi inkludere oppvarmingstuningsøvelser før aktiv lek? Oppvarming vil forebygge belastningssmerter og forbedre ytelsen. Har du tenkt å forklare reglene sakte for elevene? Jeg vil beskrive hver regel i enkle, korte setninger. Bør vi demonstrere teknikker før vi spiller? Demonstrasjon vil gjøre konseptene tydeligere og mer minneverdige. Vil vi vise riktig frisbeegrep og utløsning? Vi vil vise fast grep og myke håndleddsbevegelser. Kan vi inkludere en kort utfordring for nøyaktighet? En målrettet utfordring vil motivere til øvelse og fokus. Bør vi ta tid på korte spurter for å måle forbedring? Korte spurter vil legge til et lett kondisjonselement i leken. Vil vi rotere stillingene for å involvere alle? Rotasjon vil holde økten dynamisk og inkluderende. Planlegger du å spille inn klipp for forklarende innhold?
Korte klipp med teksting vil hjelpe språkforståelsen. Vil dere legge til slowmotion for tekniske punkter? Sakte film vil fremheve form og teknikk tidlig. Bør vi styre ordforrådet sammen med handlinger? Vi vil navngi bevegelser og strategier for å bygge ordforråd. Vil du be seerne om å gjenta korte setninger høyt? Repetisjon vil styrke uttale og huskeevne. Skal vi forberede kortspill som passer for små grupper? Vi vil velge lettlærte spill som Rommi og Krig. Vil du forklare poengsettingen trinnvis? Eksempler på trinnvis poengsum vil tydeliggjøre numerisk språk. Bør vi inkludere samarbeidende kortspill for lagarbeid? Samarbeidsspill vil lære samarbeid og høflig tale. Vil dere diskutere etikette for konkurransespill? Etikette vil legge vekt på respekt og god sportsånd. Kan en svært konkurransepreget tone fremmedgjøre noen elever? Vi vil balansere konkurranse med oppmuntring og rettferdighet. Bør vi tilby alternativer for varierende treningsnivåer? Alternativer vil gjøre aktivitetene tilgjengelige for alle deltakere. Vil dere sørge for at sikkerhetsråd er tydelig fremhevet? Sikkerhetstips vil bli gjentatt før demonstrasjonene. Planlegger dere å ta hensyn til været ved utendørslek? Vi foreslår skyggefulle pauser og væskeinntak på varme dager. Vil du anbefale passende fottøy for frisbeelek? Lukkede sko med godt grep vil redusere ankelskader. Bør vi inkludere et kort førstehjelpssegment? En grunnleggende førstehjelpsguide vil forberede deltakerne på mindre hendelser. Vil du vise hvordan man behandler små kutt og forstuinger? Tydelige trinn og rolig språk vil avmystifisere enkel pleie. Kan det oppstå debatter om konkurranseintensitet i offentlige parker? Lokale regler og høflighet må styre intensitet og plassbruk. Vil du anbefale å sjekke parkreglene før du spiller? Å bekrefte lokale regler vil forhindre bøter og konflikter. Bør vi diskutere respekt for felles offentlige rom? Respektfull oppførsel bevarer tilgang og velvilje i lokalsamfunnet. Vil dere inkludere et innslag om bærekraftig engangsutstyr til piknik? Vi vil anbefale gjenbrukbare gjenstander og riktig avfallshåndtering. Bør vi diskutere kulturelle forskjeller i rekreasjonsnormer? Bevissthet om kulturelle normer vil fremme inkluderende samhandling. Vil dere invitere seerne til å foreslå alternative spill? Forslag fra seere vil skape engasjement og idédeling. Bør vi tilby instruksjoner som er tilgjengelige på flere språk? Enkle freisringer og visuelle signaler vil hjelpe flerspråklige elever. Vil dere legge til vokabularlister på skjermen for nøkkelord? Vokabularlister vil forsterke læring og referansepraksis. Bør vi sette tid på hver aktivitet for å holde en tydelig struktur? En tidsbestemt disposisjon vil hjelpe elevene med å følge og planlegge øvelsen. Vil du inkludere korte refleksjonsoppgaver etter aktivitetene? Refleksjonsoppgaver vil utvikle kritisk tenkning og språkbruk. Kan konkurransepreget opptak for sosiale medier skape kontrovers? Offentlig deling må respektere personvernet og unngå trakassering. Vil du instruere om samtykke før du filmer andre?
Samtykke er viktig og må innhentes tidlig og høflig. Bør inntektsgenerering opplyses om bruk av sponset utstyr? Fullstendig åpenhet bevarer tillit og er i samsvar med retningslinjene. Vil du foreslå rimeligere alternativer for utstyr? Rimelige alternativer vil øke tilgjengeligheten for elever. Bør du legge vekt på de sosiale fordelene ved blandede aktiviteter? Blandede aktiviteter kombinerer trening, samtale og tilknytning. Vil du være et forbilde for høflige invitasjoner for inkludering? Inkluderende invitasjoner oppmuntrer til deltakelse og selvtillit. Bør vi lære høflige avslag og elegante utganger? Å lære høflige avslag vil forberede elevene på virkelige situasjoner. Vil du være et eksempel på høflige gratulasjoner etter lek? Å feire innsatsen vil forsterke positivt språk og moral. Bør vi forberede et kort innslag om regeltilpasning? Tilpasning vil tillate elevene å modifisere spill etter ferdighetsnivåer. Vil du anbefale enkel tøying til slutt? Tøying etter aktivitet vil støtte restitusjon og fleksibilitet. Bør vi inkludere beroligende pusteøvelser etterpå? Pusteøvelser vil gjenopprette ro og støtte språkfokus. Vil du oppfordre til å skrive dagbok om opplevelsen? Dagboksskriving vil styrke ordforrådet og personlig refleksjon. Kan du foreslå oppfølgingsøvelse hjemme? Hjemmeøvelser vil forsterke teknikk og språk uavhengig av hverandre. Vil dere tilby nedlastbare øvingskort for elever? Utskrivbare kort vil gi praktisk referanse og øvelser. Bør du inkludere en kortquiz for å teste ordforrådet? En kortfattet quiz vil bidra til å vurdere fastholdelse og selvtillit. Vil du gi svar og korte forklaringer etterpå? Svar med forklaringer vil støtte selvkorreksjon og læring. Bør man lansere utfordringer i lokalsamfunnet for å øke hypen? Utfordringer i lokalsamfunnet kan motivere å bygge et støttende publikum. Vil du advare mot usunn konkurranse om premier? Sunn konkurranse må prioritere rettferdighet og glede. Bør premie legge vekt på læring snarere enn materiell gevinst? Læringsbaserte belønninger vil opprettholde langsiktig engasjement. Vil du presentere suksesshistorier fra ulike deltakere? Mangfoldige historier vil inspirere og normalisere bred deltakelse. Bør man utforske kontroversielle synspunkter på kjønn og idrett med respekt? Sensitive temaer krever balansert presentasjon og faktabasert kontekst. Vil du tilby ressurser for videre lesning om inkludering? Ressurslister vil veilede elevene til å utdype sin forståelse. Bør det siste segmentet oppsummere viktige språk- og sikkerhetspunkter? En kortfattet oppsummering vil forsterke viktige lærdommer og neste steg. Vil du be om tilbakemeldinger for å forbedre fremtidige leksjoner? Tilbakemeldinger vil gi grunnlag for forbedringer og lokalsamfunnets behov. Bør avslutningen inneholde en høflig oppfordring til handling for øving? En høflig oppfordring til handling vil oppmuntre til umiddelbar og vedvarende engasjement.